Nå skal jeg slide inn i noe litt mer komfortabelt, fordi vi skal teste The Black Chrome Curler. Her ser dere den. Det er Babyliss og Jan Thomas som har kommet med dette merkelige greien. Jeg spurte dere i ukesvloggen om dere vil ha en giveaway på den her, eller om dere ville at jeg skulle teste den, og de fleste ville at jeg skulle teste den, så da gjør jeg det. Og jeg kjenner at det blir veldig spennende, fordi jeg har aldri testet noe sånt. Sånn her ser den ut. Her har vi noen knapper. Ok, de må vi sette oss litt inn i. Jeg putter den i strøm først. Skal vi se på denne bruksanvisningen. Så man kan faktisk velge hvordan type krøll man vil ha. Vil du ha en tight curl, defined curl, or a loose curl? Jeg vil ha en loose curl. Herregud! Disse prikkene er grader. Her er krøll. Her velger du hvem veien skal gå, om du skal gå den eller den, eller jeg vet ikke hvem. Dette er et skikkelig apparat. Ok, det jeg tenker nå er at jeg skal gjøre det samme som henne. Ser du den tegningen her? Du skal ta en bit hår. Å ja, jeg skal ha den tungen ned, ok. Jeg tror vi bare må prøve. Jeg må bare prøve meg fram. Herregud, tenk om dette er liksom et helt sykt beauty secret. Børster litt her. Den skal liksom med den tynne delen opp. Åh, det her gruer jeg meg til. Hva om det her går ordentlig gærent? Åh. Hæ? Hva skjedde nå? Åh! Så dere det? Oi! Se nå. Akkurat den her. Den bare spiser håret inn. Jeg bytter setting. Så prøver jeg her. Dette skal være en litt mindre krøll. Oi, da ødela jeg den kanskje. Går ikke det der veldig fort? Krøll! Ok, jeg tror jeg gjorde litt feil nå. Den skal pipe flere ganger. Tydeligvis. Jeg slapp etter første. Sånn. Sånn. Tør jeg ikke å holde mer? Da ble det krøll! Se, det kommer ut en plate. Ok. Da prøver jeg en gang til. Den der ble skikkelig krøll. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Sju. Da var den ferdig. Ok. Oi, gud, nå var den varm. Jeg synes kanskje det der var litt lenge, eller? Oi, å, herregud, hva skjedde der? En. To. Tre. Tør ikke mer. Nå skal jeg ta resten av håret. Det er så morsomt det her. Bip. Så hvis dere ser på håret nå, så ser dere at det får jo absolutt krøller. Og i tillegg så kan du kan jo velge hvem vei krøllene skal gå. Om de skal gå den veien, om de skal gå bakover, så kan du jo rufse det litt til sånn som du vil. Jeg vet ikke, kanskje jeg synes egentlig den er bra. Men ettersom håret mitt er litt sånn som det er, så kjenner jeg at jeg er litt redd for at det skal falle. Jeg kjenner at det er litt klønt i forhold til bare å bruke en stav som jeg bare pleier å smelle håret rundt. Kanskje jeg plutselig blir dritgod på det her. Det føles som den spiser opp håret mitt, og at det bare kommer til å dette av. Jeg må finne ut hva den her koster. Babyliss Curl C.
Secret. Er den ikke på nett, eller? Kanskje ikke den har kommet ennå? Hvis jeg finner informasjon om hva den koster, så skriver jeg den her, eller legger det nede. Overrasket over hvor lett jeg får den ut av hodet. Det kjennes som den lager seg som Tove inni der. Tydeligvis ikke. Jeg ser ut som en sånn englehår. Jeg synes den funker. For det gjør den. Absolutt, den funker. Synes jeg dette er bedre enn en type krøllstav? I don't know. Den er veldig tung å holde i. Det er kanskje det eneste den er liksom... Man blir nesten litt sliten av å holde den her. Men jeg synes den er veldig kul, altså. Jeg synes den er veldig kul, faktisk. Den gjør kule ting med håret ditt! Så da har jeg testet den. Da vet vi i hvert fall at den spiser ikke opp håret ditt. Den ødelegger ikke håret ditt. Det detter ikke av. Den krøller akkurat sånn du vil ha krølla. Du kan velge krølle selv. Det er jo veldig kjekt. Og du trenger egentlig ikke å gjøre noen ting annet enn å bare holde den der. Jeg må jo si at det er relativt lurt. Så da tror jeg jeg vil si... Oi! Se så stor forskjell det er når man liksom grer ut en side, og en annen side bare er sånn der... Dette ble jo en veldig sånn perfekt... Hva skjedde med det? Hæ? Hvorfor ble den siden så perfekt krølla? Nå fikk den enda mer plusspoeng. Denne var jeg kanskje ikke så flink med. Jeg var jo ikke helt på toppen her da, men det får bare være. Hvis jeg gjør sånn... Ok, enda mer plusspoeng fra meg faktisk, fordi de falt veldig fint når jeg børsta de ut. Har dere testet noe av det her? Har håret deres dette, ja? Har håret deres bevart seg fint? Er det deres go-to krølltank? Del alt med meg nede i kommentarfeltet. Dette ble en test tirsdag. Evelines test tirsdag. Er det noen flere ting du vil jeg skal teste, så skriv det nede i kommentarfeltet. Tusen takk for at dere så på, dette var jo artig. Vi snakkes veldig snart igjen. Ha det!